Level 4. I would love to tell you where they put the gems, but I'm not gonna. Wow. What a douchebag! Har du oppe på veggen? Nei. Nice. Jævla nøsten, altså. Oh, Jesus. Bitch. Get the fuck out of here. Faen, hva skal du ha da? Dø! Sånn, ja. Au! Shit! Nei! Damn it! Der, ja. Kast deg de nøstene, vet du. De fucker meg over. Au! Shit! Secret shit. Very nice. Huh. Det er musikken, da. Prøver å se at ikke jeg... Jeg er så der. Prøver å ikke overse noe secret shit her. Ok, så vi må... Hat? What? Oh, secret. Very nice. Oh, jævlig til dodge. Slutt! Gullhatt. Jeg fikk ikke helt med meg hva den gjorde, men vi har den. Tror det var alt da. Det et eller annet her oppå da. Kanskje? Nei. Fuck off. Ha det. Litt ekstra gems. Så det ut sånn. Very nice. Yes. Ja, så den går i forskjellige liksom, chapters, holdt jeg på å si da. Ok. Kan du gjøre deg selv til en sånn liten... Oh, Jesus! Ok. Kalle på båten igjen, ja. Shit! Oh, crap! Au! Kan du... Du står veldig i veien. Kalle på båten. Jeg kommer der! Kommer der, fin båt! Ikke noe gjemt her oppe. Nei. Kan vi skli nedover, ja. Ok. Teleportert vår, så veldig nice. Oh, what the... Au! Det er noen som kommer etter deg, og så er det noen som ikke gjør det. Fuck off. Jeg skal bare ha gemsa, ja. Unna vei! Jævlig åtte! Slutt! Au! Danser de etter de tok meg av da? Ah, Jesus! Jeg skal bort der, men jeg bruker dit også. Der ja! Nice. Det var bra å gjøre det før jeg killa de da. Vi skal inn der. Der ja. Yes! Very good. Tror ikke det var noe mer da. Good stuff. Bam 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 bam. Very good. Jeg skjønner at det spillet her har veldig bra anmeldelser, altså.
Jeg må utløse noe greier her først. Jeg er litt å løpe av en eller annen grunn. Ok, det er for å grabbe stiger eller hva, stenger eller hva faen det er for noe. Som jeg hoppet på slutten, ok. Hvordan er det jeg dytter den ut i, ja? Der, ja. Oh, damn. Kan jeg komme opp dit da? Det kan jeg. Oi. Ah! Crap! Og den er ikke bra, tror jeg. Jeg tror det er vondt. Ja! Han er død. Åh, gud det! Scheisse. Nice, da fikk vi nøste. Så jævlig rart. Vet du, er det et eller annet her? Det er det. Teleporteringsskip. Den teleporterte meg helt opp der, ja. Very nice, very nice. Men vi må være her nede, tror jeg. Altså, jeg føler kontrollen er veldig bra, og det er veldig... Veldig bra kontroller her på det spillet. Jeg var også enig, ja. Nice. Kjennes bra å spille det, det er smooth. Ja. I like it. Og så digger jeg kommentatoren da. Det er ikke alltid du gjør det i spillet, vet du, så det er veldig bra. Men du, jeg må... Hvordan får du fuckings... For nå har vi mer til å kjøpe folk også. Jeg mente ikke å gå opp der, men dere skulle ha fem til hva da? Er det et annet våpen? Fem... De gir de forskjellige ting, eller? Prøv å gi til han første, da. Hva var det vi fikk for noe? Jeg fikk ikke hva vi fikk, for jeg ble så... satt ut av den der... Jeg bare, jeg har den litt, eller? Det var så jævlig bra. Ok, prøv å kjøpe den her, da. Ja, ok, sånn som en robot-aktig dude. Er det samme hele tiden, eller? Skal jeg tørre? Er det samme? Det er ikke samme. Det er firkant. Ah, ja, nå skjønner jeg. Det er sånn firkant dude jeg vil kjøpe nå. Det er jo de jeg spiller sånn. Vet du, vi tar en til der. Lei seg en, ja. Men nå har jeg de. Hvordan er det jeg equipper de? Det er det jeg trenger å vite nå. Color, det spiller ikke noe rolle. Jeg vil være blå. Dette her, kanskje? Hva helst er det? Hva var det? Jeg vet da, hva var det for noe? Den så jeg ikke i sted. Jeg vet ikke hva de her betyr for noe, men... Men de stikker jo ut her da, de der dudene, så kanskje det er herfra vi må gjøre det? Så ikke som jeg søker det opp, altså, for jeg vil gjerne prøve noe av de andre folka jeg har skaffet. Det spiller ikke noe rolle om vi bytter farge, heller. Der! Ja, så den første er liksom bare formen. Ok, første er formen, og så er den andre attire. Nå er jeg med. Prøver den ninja-greia, kanskje? Eller vi prøver roboten, vi. Nå er jeg med. Men hva er de her for noe, da? Jeg vet ikke hva det er, vel? La oss prøve å ha en sånn, da. Og så den, ja. Så finner vi ut av hva det er for noe. I'm a robot, yes! Ok. Ok, neste level. Level 7. I think you need to find some little sparkly gem-shaped freedom keys. Yes. Yes, I do. Hva faen er det? Ok, jeg skal ikke drepe deg. Du er en ful, ja, med ett øye. Ok. Å,
Ja, det var noe hemmelig shit her, ja. Det var det jeg tenkte. Her kan vi bli zappa. Ja, pass på. Men jeg tror faktisk det er folk som har laget leveler til det spillet her også. For det stod sånn level editor. Level editor-aktig greie. Nei, det var ikke jeg som skulle bli treffet han da. Du er død, du. Sorry, men du er død. Åh, damn! Rakett. Jeg kan gjøre det flere ganger, ja. Nei! Faen, jeg fikk ikke tak i den da. Kan jeg hoppe ned igjen? Det kan jeg. Åh! Der ja, nice. Det er laser. Åh, damn! Men jeg fikk noe nytt våpen, men... Daven! Ja, ikke sant. Åh, fy faen. Åh, nei! Faen, det var ikke der jeg skulle gå, da. Vet ikke helt hva jeg tenkte der. Ok, må vente til den forsvinner. Og gå! Sånn. Vi fikk gærneste. Skal vi fange han? Au! Jeg slo han, men... Jeg slo han, men det var ikke verdt det. Der, ja. Aha. Det er sånne folk du kan chase også, da. Det er litt kult. Ok, nice, nice. Jeg vet ikke om det er noe mer her nå. Jeg tror ikke det. Nei, det er veldig moro det spillet her så langt, ass. Altså, han er moro, han der kommentator nå, men jeg har en følelse på at det kommer til å være... Var det en boomerang? Jeg har boomerang, ja, og det var det jeg equipet i sted. Oh, jæklig. Ja, han er må på å si morsom nå, men jeg har på følelse at han ikke kommer til å være... Jeg håper ikke at det kommer til et punkt hvor han blir irriteret hans. Det gjør jeg ikke. Jeg kan kaste dem oppå. What the fuck? Jeg må ha den her ned, tror jeg. Åh! Nice. Det var det jeg tenkte, at det skulle være en båt her nede. Åh, den. Ut med deg. Åh. Ka-ching! Åh, det er ikke bra! Der var jeg litt for speedrunning-person. Ba-da-ba-da. Musikken nå er jo... Nei, det er dumt at jeg ikke har spilt det spillet her tidligere, altså. Det er som sagt... Ok, der sklei jeg veldig. Det er som sagt et spill som meg og Atten har planlagt å spille lenge, men som liksom aldri har blitt noe av. Hvorfor, det vet jeg ikke. Hvordan vet du jeg skal løpe der, egentlig? Der, ja. Nei, jeg skulle ikke teleportere tilbake, da. Sånn. Og den. Og spritt! Nei! Faen! Heldigvis så spiller det ikke noen rolle hvor mange ganger du dabber, da. Tror jeg. Det er jo veldig bra. Ok, her var det mye laser-shit. Holy shit. Jeg bare sprintet igjennom. Jeg vet ikke om det var noe jeg gikk for litt bada. Nei! Faen. Åh!
Den skyter meg tilbake. Jeg må prøve igjen. Nei, vet du. En siste. Der. Boom! Good stuff. Very good, yes. Ok, nå virker det som at vi kommer til en boss eller et eller annet snart. Jeg vet hvor mange verdener det er i det spillet her. Chase han. Au! Nei! Det var ned der du skulle falle, da. Ikke meg. Og det funket også. Det funker også veldig bra. Er det et eller annet hemmelig inn her? Nei. Det var det ikke. Nei, faen! Sorry. Se, det er en portal her, da. Det var det jeg så. Åja! Nice! Jesus! Da måtte jeg kjappe meg litt, ja. Det går bra, det. Det går bra. Hardcore parkour. Åh, damn. Bare, det er ikke noe her. Det er sånn til å sleipe meg, da! Au! Åh, for en juke! Jeg tror ikke det var noe mer, da. Seen clear. Og der fikk jeg alt sammen. Åh, du får ekstra av å liksom få alt, ja. Nice. Jeg fant ikke alle gemsene på forrige banen. Det var det jeg reagerte på i sted. Ok, hvor jævlig creepy den greia her var, da. Det er det som er neste. Ok, hvor mange gems og sånt har jeg nå? 31. Jeg har litt lyst til å få flere... Jeg føler jeg kommer til å bruke mye tid på det, altså skaffe sånne character shits. Men da skjønner jeg det nå, at her sånn, så kan du velge enten å få nye sånne trekantfolk. Du kan få nye... Ok, jeg vet ikke helt. Hva slags type er det her, da? Den har vi ikke kjøpt fra. Prøv å kjøpe en der. What the fuck? Er det egg og bacon, eller? What the fuck var det? Hei, pss, pss, pss. Vet du hva, ja, jeg liker å bruke den firkant. Vi får et par nye firkant-greier, vi. Jeg vet faen ikke hva det der var for noe, men vi tar den siste der. Og der, vet du, litt kul sveis. Den tar vi. Nei, jeg skulle ikke tilbake her. Så her, ja. Weapon tools, ja, ikke sant? Prøve å nærme sveisen, da. Også weapon tools, da har vi boomerang. Også var du, ja, for da kjøpte vi en boomerang av de dudene. Jeg vet ikke hva det her er for noe. Men, ja, ok. Nå skjønner jeg litt mer. Kjøp ny character shit. Du kan kjøpe... våpener, materials. Nå skal vi... Er det en gediger katt vi skal slåss mot nå, eller? Det er tydelig at det her er noen boss-greier, i hvert fall. I en arena, tydeligvis. Jævlig nær sted skapningen der, bare. Jeg digger artworken på det spillet her. Den ser så kult ut. Den er inne i et bur. Er det den der fra... Jeg vet ikke om dere har sett en tegneseriefilm som heter Barnyard, men der er jo den der nesten en spinnans, nesten i samme karakter sånn som han i Looney Tunes, han som spinner rundt og har sånn type stemme. Jeg tror det kommer ut av den der, ass. Nei, vi skulle litt videre. What? Best time? Speedrunning level? Oh, what the... Jeg løper bare på, ja. Oi.
Hva? Flytt deg! Kan du flytte deg? Jeg sitter fast. Hallo, jeg sitter fast! Der! Jeg skulle ha en båt. Ok. Jeg gjør det ikke så veldig bra her. Jeg satt bare litt fast der, jeg. Der instadava jeg, ja vel. Hva faen var det? Ok, så jeg skal ikke på den, jeg. Må velge riktig vei, rett og slett. Å nei, det garnnøste. Jeg skulle vært ned der. Nei! Selv om det er speedrun i level, så skal jeg faen meg ha noe ekstra, eller noe sånt. Nei, men land oppå den da! Flytt deg nå, flytt deg. Ok, vent. Sånn. Selv om det er speedrun i level, så skal jeg få tak i ekstra shit. Fuck. Det er rakt uansett, da. Og det er mer, ja. Det er flere veier. Ok, hva faen er det her, da? Et spøkelse som skal liksom være skummelt. Shit. Faen. Vet da. I fuck that one out. Der, ja. Kan jeg gjøre noe med de spøkelsene? Jeg tror ikke det. Det er mye som skjer. Crap. Skal jeg slå på den? Nei. Kan du flytte deg? Kraftig slikk av disse. Damn. Der. Der ble vi treffet igjen. Dammit. Din kødd. Nei, men. Kan du flytte deg? Der kom jeg bare inn, ja. Miao. Miao, miao, miao. Ja, daven! Ok. Vent. Vent til han skyter. Og så løper vi. Går det litt tregt, men det går så bra. Nøkkel. Oi. Hva faen skjer her? Famous. Okay, well. Chapter complete. You sure know how to make the best of a confusing and hopeless situation, but boy, this place is quite the enigma, wouldn't you say? I would. And you know, a little warning would have been nice, you know, before they threw us headfirst into this gladiatorial, prison-y place with its perilous medley of twisted stage productions that shred the silky fabric which weaves together the fragile blanket of sanity that keeps us sane. But you know, whatever. Either way, it's safe to say we're in quite a pickle jar here. We gotta rescue our friends and get back to Mr. Boat. I mean, they'd do the same for you, and adventuring just wouldn't be the same without, I don't know, this guy. Best chef in all the land. Food so stupid delicious, one taste would blow your face through the back of your head. Like bang, splat! And who could forget this quirky fellow? You know, he owns a bat farm back home, and his lifelong dream is to breed a terrifying race of super bats. None of which makes any sense, of course, because he's absolutely terrified of bats. And this lovely lass always tells the best bedtime stories, hands down. Plus, she always smells like chocolate. So that's good. And then there's this guy, and this handsome fellow, and
That thing, all your best friends imprisoned. And they don't like it very much because it's bad and horrible. And then there's Hattie, the best friend of all. Why did he stab us in the back and twist the blade? I mean, just this morning he gave everybody flowers and presents, and now he goes out of his way to hurt our feelings? Oh, I think not. You can't fool me. Hattie would never betray us. Betray us. Never! Something fishy's going on here, and I think I don't like it right now at all. It must have something to do with that scary, albeit fashionable, hat. Sure looks evil. I mean, it's glowing red and stuff. Glowy red stuff is always bad. Everybody knows that. So what dangerous treats lie in store as we continue to unravel this treacherous sweater? I don't know. But use caution as you continue your gallant endeavor. Don't like, fail and die and stuff, because it's all up to you now. What? Why did it do that? That was scary. Åh, for faen, det er så kult. Ok, ok, for nå er vi tilbake her. Chapter 1. Ok, det vil at jeg skal gå bort hit. Ja, chapter 2, ja, det var inn der jeg gikk i stad. Hva skjer hvis vi går her, da? Da er det tilbake til båten, kanskje? Så her har vi de forskjellige karakterene vi har unlocket og sånt, og det er mye å gjøre her, altså. Jesus. Ok, ja. Mye skins og karakterer og unlocket og sånt nå. Ok, jeg tror vi skal ta avsluttet her, folkens. Jeg har noe annet ting jeg tenker å ta opp i dag. Jeg vil bare teste ut det her. Og jeg kommer definitivt til å fortsette med det her. Veldig moro. Ja, vi tar avsluttet her. Tusen takk for at dere så på, folkens. Hvis dere gleder dere til å se mer Battleblock Creator på kanalen, og det er en serie dere liker, så definitivt legge en likes på disse videoene. Det hjelper serien så utrolig mye. Noe som hjelper kanalen veldig mye er hvis dere abonnerer. Vær så snill å gjøre det hvis ikke dere har gjort det fra før, folkens. Jeg vet ikke om dere visste det, men å abonnere på denne kanalen i hvert fall er helt gratis. Det koster ikke dere et øre. Men det hjelper kanalen så utrolig mye. Så vær så snill og bare klikk på den abonneringsknappen, for det hjelper meg, og det hadde gjort meg utrolig glad. Og på den måten kan jeg se dere i neste video/livestream. Tusen takk for at dere så på. Vi prates.